er det skåring inn til Fredrik Nordkvelde, som setter inn i mål og tar ledelsen. Kommer han først her? Oi, oi, Sekdini, han stopper opp. Han skal ikke skyte, men det kan Bentley gjøre. Og det er han helt riktig, Odd leder 1-0. Dribler, går seg fri, skyter i mål! Han øker millionprisen sin! Han øker millionprisen fra 20 til 30 millioner! Hvilket enkelmannsjobb av Rafik Sekdini!